Og i Mumidalen var manaløs og klart til å lutsja velengande sommerkveld. Nu fullmåne. Sommaren store. Ta han kommer hakre opp minkaran. Så det ikke bare så ut. Og mannen er ikke godt å vite sånn min. Oi! Hva nu? Hikanta kjellingen. Ha? Hva? Her oppe ved syne av mannen. Ja, nu så tjena. Sind i snorskille. Jo, men ena för vi flåskipet till honom liot. Det tek sånna toja smuja tjånen, det må jag säga. Snart ska det han säga att han ser ut som han är teckna helt av nutjon. Så att vi kanske inte tala om häxen flyger. Flyger inte det? Jo, du snorskiller är mycket av trobelöjkarna här som skiven som är. Och huxa där, häxen bara kan sätta sig av kosten och mot laker hokus pokus. Och så låter hon så här, akkurat som inte. Tusen Norskjell, nu får jeg sång. Ja, Nu først du ikke sitte oppe i alla natt, ha? det er et nøyest. Hva er det da? Heter et evne og styrker imes tilfærd til dømes papper og klæje. Er det til flåskipet? Ja. Du er den første og især hetta, så du sier ikke, ha? Nå heter det skipet kan flikva? Ja. Hetta løyts ikke enn skipet. Nei, det gamla skipet kjama var alt og tungt og brent i alt og negv. Men hetta nudger utrolig latt. Til gjørst du lørete, og jeg dreper nyer i henda løyen, og jeg just har vi oppfunnet, og så heldur det bare til hva det skal være. Ha! Du er bare så vel, Snorskjell. Men ein trobelager. Hva er det? Skipet kjama kommer flå, ungen er vi om til 100%. Men jeg har ikke funnet ut det av hvordan jeg skal få det flikva her som jeg vil. Ja. Hva er det ikke vet? Vattnet noen. Hva sørst var det? Blører. Blører? Nå, så løs. Det kommer flere og flere. Fistene var der større. Det var underligt. Hva må gjøre seg blørene? Kan man bare være akkurat som ligger råttner av bottene? Jeg helt av være en blørefisker i et laksjåvåre. I halsja sånne fiskere er til. Mamma. Mamma, kan jeg få en sindra såpe? Til hva? Til sápubløðrum. Ja, sjølvande. Jeg halte det godt nu. Jeg halte at såpen skal oppløses og sinde bedre. Mun er så små her. Men det er nekvar. Men er det noen store blører? Ja, men blås ikke så hardt. Jeg må bare såpe og et ler om noe gommel. Hygga such! Kan ni släppa regna innanför? Jo, sjålande. Jag vet inte vad löje! Hette han inte en såpe, va? Ja, skulle det være også annet, kanskje? Så var så löje blöjnar så små här! Hva annet skulle køre oi? Si oss om det. Så jag var på att brukt mitt harspix! Harspix? Ja, så helt arbetar och blöjorna var rattliga stora. Her. Her er det, Sintor. Det var godt. Heldig du at det blir bedre? Nu får det sånt. Ha, himmel og purere. Nu får jeg røyna. Oi, hurra! Hurra! Nu får jeg blåse en større bløre. Nu vet jeg. Hva var det? Jeg halte i veit hvordan vi får blørene enn større.
Syster min sier meg at han da heksen i flå i alene at nu. Ja, og du enig hatt vi flåskipet kjatt her? Jo, men det er jo alt vi visende. Det er ikke Petty sover i fly rundt av møløten kostum. Ja, sjálvandi, det sier seg sjálv. Det klarer en og kvør, kanskje ikke en og kvør, men kostar så øyelig avvisende allir. Jo, det kan vel være, men jeg trygg vi neivan til så jeg vil lattere flikva i. Kanskje et kvart i vittamon. Jeg skiljer bare ikke hvor angen har funnet på okkur bedre sida. Han gjør bare en stål til dømes. Men du snorskill, hvis du bare hos heksen at det blir til å flikva utan minsta gamt. Det er atlig mer eisende. Er du viss om man vil släppa? Själva det släppa vid och vi skulle bara bruka lite sintor. Helt då den nutte uppinje snorskil dotel näka som helst. Ha snorska till dem. Det pleier alltid å rikka vel til honom. Snorskil, kan släppa in. Han är inte inne. Han har till last hårna, annars kan ögon och kvör färre in. Ja, heter hon inte gavebo eller kvärt? Här är det. Hatta? Ja. Vad säger det vi här som? Ska du bytla mig till en hatta spröjt i dotel näka? Nu får vi det sådja. Kanskje åt vi heldre boje til snorskjene. Till rån är ut. Hvordan? Vi tar bara några få droppar. Ja, men... Jag ser det vi en sån, ne? Ja, så det är just viner. Jag får blåsa största blörnar och i världen. Vi gör ju bara en visendaliga runt. Snorskjel ska bara vara glad för att vi tog med jobb på honom. Nu står det ju oj. Men ikke så nek. Oi, ja, det blir nek. Var du ånägg? Helt ronek med något lite. Men nå verden moj. Timo halta deg med sinte bortifra om hun skulle brøste. Oi. Åh, som hun er stor. Hurra! Uppfinningen just snart är riktigt fint. Hun blir større og større. Och ser ut som hon är rättliga stärsk. Och för det förlå? Hurra! Ja, hun er kvoss ikke brøsten enn. Kom, skulle vi ikke fære ut så får vi kanskje blørene enn større. Är det stoppligt? Du er ikke så ekkoslig, lilla moj. Ansa nå etter, lilla moj. Släpp mig! Hända vi röjlig! De må blåse nægt større bløde sjåvante. Men hvordan skal släppa in dig där? Hitt bare mer.
Nei, jeg går ikke. Jo, kom nu bara tröst här, eller? Hit må jo klare det. Nei, som et ståttlet, det er sånn stersk. Jeg kunne hatt et latt med en himmel og gjør. Så ferdig da, Blå! Ja, det er ferdig. Skål, svär visa hinnan. Och vad ska jag säga? Kom nu, kunde det kan. Detta luktar väl. Här och blå sápubløðrum. Och jag har inte sápubløðrum för att skriva med. Snarster. Kveld? Her? Hik opp, Partur. Ha? Nei. Fortalte du om så store blødene, Snarster? Man drøm eller kveld. Hej, Snarster. Det är bara sápubløðrum. Vi lagt oss inte och glädde oss att här, men vi tog och bara från få droppar. Alvar, ja? Alltså, en otrolig uppfinning. Blödene är brest över huvudet, inte? Kom ner. Hatt om jeg får hitja nærre at... Skål det gång. Ikke bare nu bojar, Sintor. Men kvitt her. Vi vet att slett så gott så vi ska släppa ner dator. Vi dröjna finna att det är bara nu. Hon gärst att jag köper blöd i kjölver så släpp du pröva bitter flåskip. Til alt annet visende. Nå, hva får jeg dit? Mumrikker! Mummi, pappa! Mummi, mamma! Mummi, sin flikkvann til Anne Bløre! Og en blør, ja. Hej, mamma, mamma. Hej, mamma, pappa. Och Mumi og luttla mui. Og snart skal det da. Gå bøten, hva dette for nekka? Så till det går ned. Det er godt valgsignaver, men kom nu nyer. Nei, slipper det ikke. Hvordan skulle de få nekka eta? Og hoksa der om bløren er bresta. Blører? Nei, det er brest ikke. Hæ? Hva sier du? Det er størst av spilden og ikke oppfinning. Vet om vi får fätter jag så stiger någon. Jag kom. Jag vill se bara flickva mer. Ta då är det svängt måste bara vilja släppa ner. Åh, nu. Oj. Skånda ner, lilla moj. Snart ska det dansa det fyra. Eis nu to. Det är Jack som smors. Bänke, mommy. Å nei, hikk blørene litt av stian og fra. Nej. Ja. Men nära dit, jag vill se bara vin. Boja för mer. Å nei, du med, hver måtte jeg bare enda? Mumrikur, veist du ikke gå rak hos vi får seg ned spøttene nyrater? Jeg kvir for jeg vil nøyest å be heksene hjelp bakom. Så skal hun med hjelp bakom. Lägga bort i fjäs. Och vad så? Och kanske att onkel Släckna släppa om fjättlarna. Ja, jag vill se bara sutja på det hinner mig igen.
Men varst du när hon kommer atter? Nei, men det gjør var en rettelig sein heim. Det undrar mig hva hon flyr rundt til om dagarna. Ja, jeg vet ikke hver man vera. Hva helt du om vi nu skal finne på mamma og pappa? Vi må få fætter igjen i åren det reker så lengt bort, så vi skal kunne finne det, ja, dør. Vi dreker til havs. Hette damer meg atje, hette hona litt. Ja, det til må jo sauna. Og hisne Mumi. Tid, vakne! Mami, lilla må jo vakne. Hva skal jeg gjøre? Kjøtt reker vi kvør i sinne at. Hjelp, kom og hjelp bakom. Her kommer dere. Det flyr. Hatt heksen. Nu varst du klöka. Hvor du? Du i snupperen utan flickva. Ja, og Mumi og lilla må i rum. Aha, og si meg hver deg. Her. Så, ja, nu sutt jeg deg. Tid reka fra kvarren øren, ha? Ja, kan du ikke hjelpe den gode heks? Ja. Men si meg rått kvarter hatt for store bølter til sveima rundt og i. Jeg skal se deg om du bare bjerker dere først. Ja, oi, leie, mene. Ja, mer! Jeg vil stinke i. Jeg klippte det i år! Ja, men han ser meg skille seg innom. Han spøyde bløren. Det sápubløðrum, ja, mer! Lilla må i sveveren. Jeg kan bare sove, så gjør den ikke for tre. Men her kommer hun. Ja, flick var de heksen. Men mamma. Snorstil. Hei, syster. Tusen takk, kære heks. Her ungarna tjatar, men bytla der ikke inn at erføyder ut i han jøsne. Og valsikna nei det. Jeg ber ikke til. Ganta kratten bøyter ikke av sånn blører noen. Her som man for å finne av. Nå, hatt det rivest oppfinnaren. Og hatt heksen. Sådan lærte vusen da memren fann ikke det var på ballonen er nyrater, ha? Og heksen då ikke få håla når jeg sápubløðrum. Valsikna verdigt, kunne ikke skjelta søytene. Orsaka, kan jeg få ljós, svalpinnar og en saks? Det er ikke en danse til meg ikke nøyt av å være vusen da memren for at du har klippet håla i blør. Nei, men jeg bruker høtte og få husgårde. Hei, titta nere! Kus hjelp bakom! Kjøtt! Upps, her kommer flere. Mumi, pappe. Mumrikor. Heksen er her. När man har vi kommen. Til heks, kom hjelp bakom! Ha, du håll, vi ikke hava flere av som blørene fra der. Valsikna jottu da mun nyer gåa, heks. Hæsen vusen da memren man får i alt i hun. Du var så sera vel at du er sånn eneste av okkon i dora flikva. Og hjelp bakom. Lätt som med minne. Nu kom jag! Takk for det. Men si meg rett, hvordan kom det inn i så blørene her? Det var pur og ikke fyrt at det var spilt en utjar. Ja vel, ja. Ja, jo var spennende. Artans blörer och floppar så där. Kanske ditt helvete vill du vara värd där uppe? Nej, jag vill släppa nior! Altså, hold vi der. Månne det skjeltast om. Legg ikke hatta Mumi, heksen erka deg bare sintur. Å jo, nu er hun bukna og boa endane. Hvor ser vi lett her? Hei, nu kommer den nye.
Og så enda I bløri eventyr I öllum bjóun, pakka við snorskle og heksene. Fyrir øyna fyrir skilt, stolav og gantor og vusir kvann annan. Men viner gjørtes det ikke.